oppgaven fra Jøtul var vel at de ønsket å ha en ovn som kunne danne en slags bru mellom det tradisjonelle Jøtul-språket og et nyere språk. Og det å sette fokus på de kvalitetene som er i Jøtul-merkevaren. Her skulle vi få fram en tidløs ovn som hadde et design som sto seg, og som hadde fokus på det funksjonelle. Fordi her ønsket vi å utfordre alle de ovnene som har fokus kun på design. Målet var å lage noe nytt, men jeg synes vi har virkelig bidratt med å lage noe som man ikke har sett før. Det her med å kontrollere overflaten på støpejernet, det er en sånn støpeteknisk. Det å jobbe med mer komplekse geometrier som tydelig snakker støpejernets språk, og det å jobbe med emalje. Så det var på en måte oppgaven da. Og det å da få til en bra overflate, samtidig som du har en tredimensjonal kromming alle veier på de støpte delene, det er vanskelig. Og der er Jøtul blant de beste i verden. Jeg synes vi har lykkes i å få fram en ovn med et kjempestort brennkammer, med et flott innsyn til bålet, som vi vet er viktig for konsumentene, og som bruker støpejernet som en del av designspråket. Vi synes det er gøy at vi som et mer sånn typisk møbeldesignkontor har gjort en sånn kjerneøvelse innenfor industridesign-kategorien. Det har vært spennende for oss. Det er en trend som vi ser i markedet, at folk ønsker å bruke vedovnen sin til mer enn bare varme. Så her har vi også utviklet en koketopp da, som kommer på markedet nå fremover, hvor det er mulighet til å varme kaffe eller varme andre ting. Så det er kult. Designerne har på et veldig positivt vis fremhevet egenskapene i støpejernet. Og det er helt tydelig at Jøtul har strekt på sine grenser her, og ovnen har fått en design som skiljer dem helt klart ut ifrån eksisterende produkter som finnes på markedet. I tillegg så er denne ovnen her blitt den mest rentbrennende ovnen som er laget noensinne. Så det er både bra og dårlig, for det som er bra er at det blir bedre luftkvalitet, men det som er dårlig er at du får ikke den røyklukta lenger. Du ser ikke noe røyk fra pipa lenger.